For å bruke sporendring så finner du det på se gjennom eller review, samme sted som du setter inn kommentarer. I denne kategorien her så ser du sporing. Sporing betyr egentlig at du tar opp alt det du gjør eller foreslår av endringer i et dokument som en medstudent eller kollega kan få tilbake og se dine forslag til endringer. Det du må gjøre, du må aktivere med å trykke på ikonet sporendring. Og da setter du i gang med opptaket. Hvis jeg vil foreslå at du heller bruker et annet ord her enn det som står, så markerer jeg det og trykker delete. Da ser du at det er ganske tydelig at dette er foreslått slettet. Vil jeg heller at du skal bruke et annet ord, for eksempel film, så ser det sånn ut at det er rød tekst med strek under. Så det er veldig tydelig at her er det gjort en endring. Og så må brukeren, eller den som mottar dokumentet, jobbe videre med dokumentet. Og det skal jeg også vise hvordan du jobber med sporinger. Hvis du flytter hele avsnitt eller hele setninger, markerer jeg et helt avsnitt, bare for å vise det, så vil det være synlig på en annen måte. Da har jeg markert hele avsnittet og drar det der jeg foreslår at det heller skal være. Og da ser du at det er grønn og med dobbel gjennomstrek og grønn med dobbel understrek for det du har satt inn igjen. Så det er bare foreslått flyttet. Det kan være at i andre versjoner av Word eller hvis du bruker en annen tekstbehandler, at fargekodene vil være annerledes. Men det vil fortsatt være den samme sporingen. Så det skal være ganske tydelig for brukeren eller mottakeren å se at det her er gjort endringer. Da har jeg bare gjort noen få endringer. Jeg har slettet et ord, jeg har satt inn et ord, og jeg har flyttet et avsnitt. Hvis jeg flytter også en setning, da må du huske på å ta til og med punktum, slik at den kan registrere at det er en setning, og flytte den også. Flytter du bare et ord, så vil det være som om du hadde slettet det herifra og satt det inn her som et eget forslag. Så det er samme at du flytter, da sletter du jo i utgangspunktet herifra og setter det inn her. Men enkelt ord så vil du få en annen fargekode. Når du er ferdig med sporinger som du da vil sende videre til en medstudent eller kollega, så må du huske på å deaktivere sporendring. Ellers vil den fortsatt være aktivert når mottakeren får det, og jobber den da videre med teksten, så vil det også bli sporet i dokumentet. Så det kan være en fin ting å deaktivere.